Så jeg har egentlig kombinert det som jeg har sett av bilder av Freud sitt kontor I Wien og det han hadde I London. Og så har jeg trekt ut det jeg likte best, sånn som all kunsten som han samlet på. Jeg har hatt veldig artig med å lage de små statuene og all kunsten på veggene som jeg prøvde å gjenskape. Med ja, forskjellige teknikker, både litt oljemaling, og så har jeg laget, brukt litt pastell og litt blyant, og så den våtplate der. Og ja, så var det også artig å lage de bøkene, med mye forskjellige rygger, og prøve å få litt liv I den bokhylla. Den har jeg bygd av en sånn fin fikeneske, og den skrivepulten, den laget jeg av en sånn gammel kaffekvern. Jeg trakk ut skuffen og så så at den ble jo et fantastisk skrivebord hvis jeg bare bygde litt dører og satte på litt hengsler og sånt. Og den stolen, den jeg skjært ut av noen spisepinner. Jeg tror det var noen veldig fine spisepinner vi hadde som jeg bare ja, tok. Så har vi da ja, så en kattetann som jeg lagde et lite trofé av som står her på den røde duken. Og så sitter hun her da og forteller om alle sine sorger og sinnslidelser. Og han Freud med sine klassiske briller, han hører på, tar notater.